Det var en gang en konge som bodde i et vakkert kongerike. Til å beskytte kongeriket hadde kongen to drager, fyr og flamme. Men disse to dragene var helt ute av kontroll. Så en dag bestemte kongen seg for å søke råd hos en trollmann som bodde dypt inne i skogen. Unnskyld. Velkommen til Diagomania. Hva kan jeg hjelpe deg med? Du, det er noen drager. Ja, altså mine drager. Fyr og flamme. Vet du hva, de holder på å flambere hele kongeriket, så jeg ber deg. Kan du hjelpe meg? Sa du diager? Ja, jeg har det jeg trenger for å beikta hele ditt kongerike. Jeg mener, beige hele ditt kongerike. Jeg har en trylleformel som nok skal få sving på diagene. Og du vet hva, jeg hadde vært evig takknemlig om du hadde klart... Ja, selvfølgelig. Skal vi si... Sånn, det burde holde. Det koster cash og høyt, Hjalmar. Så! Bort. Oi, selvfølgelig. Takk. Ja da, din tosk. Jeg skal nok få sving på diagene dine. Og jeg skal overta hele kongeriket ditt med disse 10 gullmyntene. Og en helt spesiell trylleformel. Kjenner du til diagedansen? Tror du kan holde balansen når du danser i diagedansen? De klarer ikke stanse diagedansen. Er du klar?